De fleste av oss har en formening om hva lys er. Lys omgir oss overalt og gjør det mulig for oss å se. I denne sekvensen skal vi gå inn på den fysiske beskrivelsen av lys. Alt lys er elektromagnetisk stråling. Det er vanlig å skille mellom synlig lys og annen type lys. Av figuren kan man se at synlig lys kun utgjør en liten del av det vi kaller for det elektromagnetiske spektret. Selv om størsteparten av lyset ikke er synlig for våre øyne, kan vi bruke det. For eksempel bruker vi røntgen til å se etter benbrudd. Mikrobølgeovner bruker elektromagnetiske bølger til å varme opp mat. Og ved å måle infrarød stråling kan man danne bilder av mennesker og dyr. Vi velger her å betrakte lyset som elektromagnetiske bølger. En elektromagnetisk bølge er en bølge som består av både et elektrisk og et magnetisk felt som svinger. De magnetiske og elektriske bølgene står normalt på hverandre og svinger med samme periode. Bølgens bevegelsesretning er som vist i figuren. Da perioden er den samme, er det ofte enklere bare å se på den elektriske bølgen. Lysets egenskaper er definert av de avhengige begrepene frekvens, bølgelengde, periode, energi og amplitude. Lysstyrke er avhengig av amplituden, som er utslaget til bølgene. Bølgelengden beskriver hvor lang en bølge er fra en bølgetopp til neste. For lys oppgis bølgelengden ofte i mikro- eller nanometer. Perioden er tiden det tar mellom to bølgetopper å passere samme punkt. Frekvensen er gitt som antall bølgetopper som passerer et punkt per tid. All elektromagnetisk stråling beveger seg med lysets hastighet. Lyshastigheten er alltid konstant og er lik 300 000 km per sekund i lufttomt rom. For lys med lyshastighet c, bølgelengde lambda og periode t, er sammenhengen gitt i følgende formel. Frekvens forholder seg til perioden som følgende. For å regne ut perioden må vi dele 30 nanometer på lyshastigheten, som er på 300 000 km per sekund. Vi gjør om nanometer til meter, og kilometer per sekund til meter per sekund. Tretallene strykes mot hverandre, og vi får perioden til å bli 10 opphøyd i minus 16 sekunder. Frekvensen finner vi ved å dele tallet 1 på perioden. Lysets energi og farve blir bestemt av disse egenskapene vi nå har gått igjennom. Desto raskere bølgen svinger, desto høyere energi har lyset. Vi skal se litt nærmere på sammenhengene mellom frekvens, bølgelengde, periode og energi. Ved høyere frekvens får vi mer energi, kortere periode og kortere bølgelengde. For synlig lys betyr kortere bølgelengde at farven blir blålig. Ved større bølgelengde får vi lavere frekvens, mindre energi og lengre periode. I dette tilfellet blir farven på lyset rødlig. Størrelsene er avhengige, og vet vi en av størrelsene, for eksempel frekvensen, kan vi regne ut de andre. I denne sekvensen har vi sett at lys er elektromagnetisk stråling. Lyshastigheten er konstant for all type lys. Lysets energi, farve, bølgelengde, periode og frekvens er avhengig av hverandre.